Si meg hver du fylles vi, og jeg skal si at her hver du erst. Hes i årene runde meg i hoa, en av fyrir noen år siden. Jeg var stater i Stockholm, og en av norrlandske fonte vi øren preston. De visste løyti og ansju om førjar, så da jeg fikk året, så var jeg bilen med greia sin til fra om førjar i verene. Jeg greide dem fra ta at vi var boykottet av ES, det var nekst prat om makrel ta. Men jeg vet eisne høtt sendestover. Jeg vet høtt med et annet sendestover i Moskva og Beijing, og så høtt vi forresten stått fram og undan finnes en frihandelsavtale vi Torskaland. I mest i egen i hukte at meg, det stod like som Riste Stein, hverjum selskapet stod i medover. Det stod så å skrive i egen tarra. Og det var ikke så lagt å forsvære. 4-2 varste ratt, dodge om så må være, synes jeg vet. Jeg synes Solomon ganske ofte misskilt, det er folk kalt at det er drep om så må være, men det er dodge om så må være. Men vi til Farjon og Europa, vi vil helst ikke dodge, og så slett ikke misse ekong til fisk, gass og olje. Vi skulle ikke revse oss selv, sier jeg vidt. For ikke så øyelig av nekken årensjøene, boykottar så å si atler heimeren Sur-Afrika. De høyde apartheid, de kvitt og livt og privilegera, de svørste og i fatakadøme og vi forboven. Lät meg fortelle søvende om Nico Smith. Han var kvittur prester og professor i Sur-Afrika. Han var født i 1920, og heiti seg opprunan, stora støyna og fatle tja apartheid. Fyrste fer han varna just at han var kvittur, var han var 4 år gammal. Ta fekk han å vite at han skulle ikke spela vi svørst bøtten. De var som jord, og de skulle ein halda seg lengt borte fra. Skiten, osvilisere og utan tutning fekk han å vite. Som 19 år gammal frøddes han i 1948 at kjølskaperflokkeren tja afrikans fikk valgte og fikk sett en nødja styreskipan og gilte apartheid. Som limer ut i hollandsk og reformert og kyrkjene vi kalvinsk oppruna fikk han av universiteten om bibelskar grunngivinga 4 hvor svørst og kvitt ikke kunne være saman. Sonen Noah kan være svarstor, og jeg tror at han ser pappa sin fotland og nakna, skulle han være trealer tja badjon sønnen, vel last. Og i 1923 får Nico Smith og konan norretter i landen et arbeid. Her hittir han prester, tyskarar og skåtar med landa, og ta så han for første fer svørst og kvitt eta saman, sida til bors saman. Nico Smith blev ekkert ytta til passar, han ble ytler, og han får inn i kamerat hos her og at ensamadler. Og i 1923 slapp han til Sveis, og her hittir han sånne store hetjo, Karl Barth, som flere meter var største godfrøyngur i 20. øld. Ikke blant vi Karl Barth, han tekna i ensemblet, men Karl Barth er han, en av opprannamannen til såkallega dialektiska teologi. Flere meter han var en av de største godfrøyngene i 20. øld. Nico Smith og Karl Barth kom med prat, og ta spurte Barth, du fralser å boa evangeliet i Sur-Afrika? Nico Smith undreist og svarer ja, det høtte jo troerfralse. Barth gamle spurte i øresinne, om du finner akkurat i halgebog som ørvise enn det som tuin familie og tuiner kamerater trykva, slipper du så å boa da? Nico ble ekkert ytla vi, han kjente seg eimøktan og sier at det han ikke hukse om. Og Barth helt av, men det kan gjøres enn verre. Du kan lese okkur til halgebog som beint øvete at du i stjøttenen tjater gjer. Du så fralsur av boa til? Nico Smith megna ikke sværa og han får oss det. Trudja fyrir hei Barth spurt, lukka som Jesus hei spurt Peter, trudja fyrir om Peter elskar i seg. Og Arne Jinko, men så vi så kjente Nico Smith at han var ikke
fralsur. Han tog støvo, hovast til kostet en ekv, han får herne mot apartheid, og det kostet i forfylking og sosiala utehusing. Etikkur sikst å være det gåa livet, at gjøre det gåa og det vekre og det sanna. Ofta vil det tås om tvei slø av etikk, pliktetikk og nyttoetikk. Og pliktetikkur stort sagt alltid å gjøre det rette. Heimspekingren Immanuel Kant sier det nøklene såleis, «Læt hunna gjerer være såleis at allur heimren kunde gjørst her». «Læt hunna gjerer være såleis at allur heimren kunde gjørst her». Fyrir. Det vil si at vi innskjer sjående ikke at allur heimren skal gjøre skaiva, eller leipa pum som gæren lagstur, så skulle vi alltid gjøre det rette. Men det ganske ikke alltid så lagt å gjøre det rette, og tog kommer nyttoetikken inn i myndene. Her er det å gjøre det så godt at flest møvelig får nytto og gagn av hesson. Hittja vidt etter kruinen tja Russland og Ukraina, og hvordan vinnerløyvi hever gripet støvende an, så bør helst til å si at sommerfyrtøker hever huksa bægi plikt og nyttoetist. Er kanskje bæra nyttoetist, men i ødelen føren etist. Nevna vi til dømes Bakkafrost, så var det kvik at teka seg av til russiska marskneinen. Ein fyrtøker som til dømes Karlsberg, som har gjort uiløver for en 20 milliarder i Russlande, himpreis av sintur, men tog seg ølglasse fra til russiske bjøttene. Det var dårst å lete 20 milliarder færre, men det var ganske dyrere i langtene å lete standa til. Navn og image kunde være øylagt i flere åra 20 frametter. 4 tog varste ratt, dodge så må være. Det var en solmur som danska Mostor Rørsland tog tilsyn under 17. hamskrutje. Ja, en tog var han brukter til at det var gynnke ut til plankan her til vår skåten, og vi ut til plankan skoto ta sunko nøkker her som Mostor-folk noen hentan solmen. Det kostet i, men det tok og støv. Det ikke alltid lagt å gjøre til ratta, men det heller ikke alltid rett å gjøre til latta. Det nøyt å ta støv og se fra. Et av kjenteste råkene innan heimspeke og bokmenter i 20. øld var såkallet existentialismen. Existentialisme i at vi året exit, det er mest utgångt til å støye og dumme seg selv. Ta at du skal velge vi først nøyut å støye og dumme til selv eller til selv, og hukse og dumme til selv eller til selv. Det som gjør just krutsk i Ukraina så ser stakt fram sånne andre krutsk mittel annet at det krutsk i okkar hemsparte virer, folkareie, demokrati, etla til øvota. Det tog sinne tog en Vesterheimer vaknaie, hovast negv offer i kravt sujane. Gammalt var at neiut var ikke tja saren at mira. Vilde du være viner sarens, så kunne du mira fyrdian. Fram til negv okjentus som myrt, kunne vi nevna journalisten Onno Polit Koskaja og freknar-tjänstemannen Alexander Litvinenko. Og i bæri tvei bliv avvika vi skåten og eitra i åren 2006 på politikaren Boris Nemtsov i var myrtur åpnar gøtt i 2015 i Moskva. Og så ikke glemme anstøvende i Khodorkovsky, Navalny og telvaran Kasparov i var i forrige 4, ikke så nekken arrangerende. Ja, som man andre på buska dukka kunne vi lete opp og nevne flere som har sagt sina mening. Og vi vant for å få Novichok og Durakarmanar og i underbuksnar standa vi så eisen her i det og skulle ta støve til om vi skulle sia Putin hver skapet skal standa. 24. februar i år leip Russland og Ukraina. I Russland kan du få 15 år av fangsel om du brukar året krutsk.
Hesar senast og månader har vi så se flytta folka streymar, bojer som Mariupol ikke langer til, civilfolk punt og dripen, og det sikst, det ikke prekva, men det sikst flere ukrainer borteflutter i bussen og enda i arbeidsleven i Sibiria. 4 varst ratt, dodge så må være. Hitja vi i halgebok, leser vi at det akkurat skilte at teka okkun av taimen og luja nei og 4 åratte. Såleis kunne vi lese halgebok. Og i Sur-Afrika brukte de halgebok som bjannbrot for apartheid, og i det brukar Putin ongan annan enn patriarchen i Moskva, Kirill, som godfrøyliga grunnkjøving fyrir at Russland eier Ukraina. Andalige vøkkan tja Russland stod i Kiev, sikst, og i mån til Stalin som let kyrkjer atter, hever Putin valgt øvåta strategi, lette kyrkjer opp. Tog jeg var nekv hilde, eisne her heima, at Putin var Guds gava. Det hever tog vakt ans alt tjova at Kirill, patriarskeren, hever stola Putin i krøynen, som han givet god frøyliga grunnkjøvinga fire. Eins og holländskt reformerta kyrkjan gjør det i Sur-Afrika, så sier patriarskeren at Russland skal berjast i måter dekadenta Vesterheimen og fascismo. Da sier patriarskeren sammen med Putin, som senest årene vi bei grunnlov og politikk hever knytt til russiske ortodoxe kyrkjena alt nærere eser. Og dette helst eisen i årsøkjen til at han ukrainska ortodoxa kyrkjan kvette bondene for en 5 år siden vidt til russisk ortodoxe kyrkjena. Det koster å ta støvo, og det koster eisene ikke å ta støvo. Det ikke alltid ein velur av her krutsk, og ta sanksjoner og boykott all oftast vanligaste våpne. Det var med til annet gjørst i måter apartheid. Og det velur meginparsen av heimen så å sette sanksjoner i gilde i måter Russlandet. Og det gjør de ikke for å røvsa seg selv, men for å røyne at trusta ena reis herran Putin at stekka krøynen og stekka herreinon. Etikkur at gjøre til ratta, og de fleste her heima må være samt at vi skulle hjelpe teimon som i nei, teimon som vi sier så fint okkara nastar. Det viser seg ofte at søvan dømer teg harsht, og ikke gå einon tistun a drekka, eller einon svongun at eta. Nico Smith i Sur-Afrika, han levde i en bløro, han heldt seg være at rødt og søyene, saman vi vår herra og søynun, kvitt og vinun. Tøyndaflutningen i Russland i det, løyver ikke ødlun sjånamion, annars kunne gulag-levenar i Sibiria være ter visar. Men her til okkon vi fri og frals at hugsa ratt og hugsa etist, eller vi kunne spyrja som godfrøyngren, største godfrøyngren 20. øld, Karl Barth, og vid velja til. Takk for det.